For at barna skal få fisk å fiske på, så henter vi 250 ørretter. Og da lager vi et hull, og så setter vi 250 ørretter ned. Og grunnen til at vi gjør det på vinteren er at det er en oter som er her, og den kan ta fisken vår. Så vi må ha fisk om vinteren. Så har vi masse utstyr. Vi har en liten mormyrska, den rosa der. Så setter vi på en maggot, som er i enden der. Så tar vi og setter den ned i vannet. Og så skal det ligne på en larve som fisken får lyst til å spise på.